Kristine og Petter har lagt en plan for å gjemme seg på fjellet i påvente av bil, båt og politikyss frem til kveldens konsert. Nei, Guri, nå begynner spenningen å vokse. Jeg kom jo åpenbart til å være spent i dag, liksom. Altså. Åh, gjør du? Skal du gjøre meg noe til? Men ikke begynne helt ennå. Nei. Jo, der, ja. God morgen. Der er det, vet du. Men er dette transportmiddelet vårt? Yes. Det er jo fabelaktig. Planen vår er jo å komme oss opp på seteren, ikke sant? Ja. Og så henge litt og være i ly, og så gå ned til det, for det er en parkering liksom så i Lønde. Ja. Vi trenger transport derfra til Solvorn. Ja. Er det noe du... Det kan vi ordne. Ja, det kan vi gjøre. Tusen hjertelig. Svein ordner veldig, ja. Det er helt konge. Mens Kristine og Petter klokelig holder seg langt unna folk, ankommer jegerteam Alfa Årdal i håp om å fange dem på vei inn på festivalen, hvor de vet at Petter skal opptre. Her er jo vann nå, så det er veldig sannsynlig at de kan bli plukket opp i båt, eller eventuelt komme i båt. Eller... I fjellheimen er Petter og Kristine endelig fremme ved DNT-hytta, og er klare for litt avslappning før Målerock-festivalen. Knalleforslag! Se på det her, da! Ja, helt vanvittig! Hallo, Hitta! Ja, her er det lapskaus. Å, herregud, og potemos. Å, herregud, du må ha potemos også. Jeg elsker potemos. Vi sitter og slår i her tid, fordi vi skal bli hentet av en båt i noe som heter Solvorn, som skal ligge ut på sjøen et par timer, før vi skal da seile inn, holdt på å si, men med motor da, til Seimsdalen. Hvis alle gjør det de skal nå, så står Årdal politiet og venter på oss der, for å plukke oss opp fra båten og kjøre oss inn på festivalen. Den planen her er på en måte for vill til at jeg orker å ha noia, hvis du skjønner. Ja, det er ikke noe vits i. Jeg hadde ikke brukt energi på å ha noia. Men når Petter og Kristine nærmer seg det avtalte hentestedet, og Svein ikke er å se, melder Nøyan sin ankomst likevel. Det er fortsatt 5 minutter igjen. Kanskje Svein ble sittende litt lenger med middagsbordet? Skal vi ringe eller ikke? Hvis det gjør at planen går i vasken fordi at de har en nøyaktig sporing på oss, så synes jeg ikke det er verdt å ta den risken. Er det en bil da? Det er en bil. Jeg hører billyder hele tiden, så kommer det ikke noen bil. Men vi kan jo fortsette å rusle nedover. Den båtfolka. Mm. Den er vi trygge på at venter. Altså, hvis Svein ikke kommer, jeg vet da faen hvor langt det er ned her, altså. Der tipper jeg vi har hans veinebasse. Men du er fader med å lure her, altså. Nei, jeg er klart det er Svein. Åh, Gud. Nå begynte jeg å bli alvorlig stressa. Hallo! Hva skal du få svær, Klem? Har du hatt en fin tur? Ja, det har vært helt klasse. Ja, helt nydelig. Helt konge. Spiss litt lapskaus oppå hytta der. Ja. Du er med et vidunder av menneskesvei. Ja, men det er flott. Nå får vi reise til Solvorn. Ja, helt nydelig. Det vi har behov for utifra festivalområdet, det er å få sett hvordan det ser ut fra vannsiden. Si. Området rundt. Ja. Ja, det er det som sier at dere vil ut på fjorden og se. Veldig gjerne. Vi kan fikse det. Nydelig. HK, dette er Alfa over. Svarer. Da har vi fått rekruttert en båt som de får et bedre overblikk på festivalområdet. Det er mottatt. Der er inngangen, ja. Ja, ja, for du legger de seg her, da. Ja. Ja. Men jeg... Så du tenker at det er der artistene kommer ut? Ja, det tipper jeg. Så vi kommer derifra hvis de er på hotellet. Mens Team Alfa spaner i Årdal, har Petter og Kristine kommet til Solvorn, hvor de skal over i en båt. Men ok, men det er ingen her. Her er det ingen. Og der er båten. Ok, men der da bare smetter. Ja, det er jo ikke folk her. Tusen takk! Det er på en måte å være for hvert steg vi kommer, for det er på en måte et steg nærmere at det kan gå til helvete. Er det transporten? Det er transporten. Det er fabelaktig. Halla! Så nydelig. Nå har vi hatt helt skjelven bare for å gå ut av bilen og inn i båten, så... Det går fint. Oi, jeg har jo sett deg, jeg. Hæ? Du har sett dem? Det er en i Årdal. Nei, kødder du? Nei, kom
Hvor mange er det? En bil, to mennesker og så en kameramann. Og så fikk de preia en båt. Ja. Og så lurte de på om han kunne kjøre dem der så innseglingen til målrokkene. Og vise dem det. Ja. Så de ble med han ombord i båten. Men da må vi holde oss et godt stikk unna der, da. Ja, ja. Ja. Åh, jeg er så nervøs, men det er sånn, det her, det er det beste, det er å få rapportene om at folk har sett dem. Det er for bra når vi vet hva de driver med. Ja, men da dasser dere rundt der og ser på. Det var det jeg sa, vi skal ikke kjøre inn der i båt. Åh, det her synes jeg er skikkelig spennende. Og det her var klasseinfo. Nå gjelder det for Petter og Kristine å ligge lavt og ikke bli sett de neste to timene frem til konserten. Frem til dere skal i land, så bare kuler vi en eller annen plass, så ikke vi trenger å ligge akkurat der og vente. Nei, nydelig. Ikke legge hodet. Sorry. Det var jo ikke noe høydere, da. Nei, det var satt en jentegjeng bort på bordet her. Så tror jeg at de spottet meg. Og så tror jeg de syntes det var hyggelig. Og så syntes jeg det var hyggelig, så jeg vinket. Jeg vet ikke hvor smart akkurat det var. Men sånn utifra det vi driver med nå, så var jo ikke det der. Det var ikke noe, det var ikke noe plusspoeng for planen vår, så det var ikke. Å, fy flate. Jeg er så nervøs. Men jeg gidder ikke at du skal bli tatt nå. Nei, vi blir ikke tatt nå. Ja, det blir alt for spennende greier. I Årdal er tiden inne for at Kristine og Petter må gå i land for å opptre på Målrockfestivalen. Men Jegerteam Alfa har kontroll på innseilingen og artistinngangen. Vi skal inn i Løvens hule. Og spørsmålet er jo om vi på en måte bare sniker oss inn i Løvens hule, eller om det blir liksom et slagsmål. Det er jo det vi er spennende på nå. Ingen båt i sikte. Det går fint, det. Planen er å gå i land på en brygge i nærheten. Der har de avtalt med det lokale politiet som skal gi dem transport usett forbi jegerne og inn på festivalområdet. Om de kommer seg inn på det lukkede området, er de trygge. Ah, ja, dette, nå er vi på kaia, faktisk. Ah, fy faen, det er vondt i magen. Det er helt vondt. Fy faen, nå får jeg ordentlig adrenalin og hjertepump. Det er fett, altså. Ja, porti kommer nå. Porti er her. Skjønne! Tusen hjertelig takk. Det var så jævlig fint å åpne døra. Takk, det er første og siste gang. Ja, så da. Nå er vi faen meg i portibilen, altså. Nå er det liksom siste etappe igjen. Fy faen, det er han sett! Alfa 1, dette er Alfa 2. Over. Alfa 2 svarer. Over. Takk på at det er liksom kort tid igjen, så kan vi tørre å ta litt sjanser. Altså... Vi bare kjører på hvis vi tror at det er gullfisken som kommer i nettet her nå. Hvis ikke de allerede har kommet inn, så må de inn akkrediteringsinngangen eller inn hovedinngangen. Uansett. Blir stoppet, så er vi veldig synlige baki her. Ja, så far så grønt. Er det ikke det de sier? De kjørte bare forbi, gjør ikke det? Kan de komme med politiet? Hvorfor ikke? Det er lokalpolitiet. De bidrar der hvor de kan. Jeg skal bare nett bare spørre dem om noe.